Alright, folkens. Hjertelig velkommen til en ny GeoGuessr Battle Royale. Vi hadde det så gøy sist gang på GeoGuessr Battle Royale. Fikk masse wins og greier, så hvis du ikke har sett den videoen, sjekk den ut. Men i dag har vi celebert selskap av ingen ringere enn Sodafy. Hjertelig velkommen! Hei! Det er veldig hyggelig å være her på han der Isak-kanalen. Ja! Veldig, veldig bra kanal. Abonner, folkens. Hei! Der har dere det. Det jeg tenker vi skal gjøre i dag, at vi skal ta en runde Battle Royale. Jeg kommer til å gå inn i et game, og så kommer vi til å kanskje jukse litt grann ved at vi er to. Hører jeg juks? Altså, de sier folkens! Jo egentlig. Folkens! Vi jukser, ok? De sier jo at flere kokker blir mer søl, så det kan jo hende at vi ender opp med det også. Og siden du er gjest, Nikolas, så kommer det til å stå og falle på deg i disse rundene. Er du klar over det? Ja, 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 ja. Selvfølgelig. Jeg er president her. Det går helt fint. Ok, skal vi bare begynne å spille, Nikolas? Slutt å tøyse. Jeg sier det. Okay. Quick play, let's go. Quick play. Da må du styre meg. Da må du si hvor jeg skal dra hen. Oh, her er vi gang. Oh, folk har allerede begynt å gjette. Hva er verden? Ok. Vi da. Okay. Hvor er vi her? Jeg ville sagt at dette er... Vent, hva var den propagandaen på der oppe? Jeg har en idé om hvor det kanskje kan være. Kan dette være Thailand eller noe i den stil? Jeg har en tanke, jeg er ikke Bangladesh. Sikker på. Det er et godt forslag, jeg er mer med på den. Jeg er mer med på den. Ja! Se der! Ja, ja, ja. Hey! Jeg trenger ikke Isak engang. Jeg bare kutcher der. Ok, runde to. Det er topp fem allerede, Nikolas. Vi er enten i Austria eller Slovakia, eller? Altså, man ser jo det på disse... Lokkes. Lokkes, ok, Østerrike. Ok. Vi satser på det, og hvis ikke, så... Sjekk om det er gule skilter, for de gule skilter, det vet du hvordan det er. Niks. Ingen gule. Nei. Ok. De er hvit. Så da... må... Luxen... Jeg tror jeg har en idé om hvor det kan være, men okay. Det er du som på en måte har... Ja, men du må fortelle meg hva jeg skal nei, tro, altså, da! Jeg tror, det kan, for du ser, det er ikke Østerrike eller Schweiz. Jeg tror, får jeg lov? Du kan gjøre det. Ja! Ja. Jeg ble litt for ivrig. Dette her ser ut som garantert Norge med hvor mange faen meg duer der, så det er jo en ting å si. Oi! Jeg ser et flagg der. Hvilket flagg er det, kompis? Vent da, det er jo alle, de har jo alle flaggene. Alle flaggene i verden. Jeg er glad det er veldig mange flagg. Bare slipper jeg gjette hvilken flagg det er. Hvilket... Ok, det her blir jo helt patetisk. De har alle flaggene! De må virkelig kjappe på her. Bolivia. Jeg tror ikke vi er i Amerika. Det tror jeg ikke. Nei, det vet jeg. Det må være i... Asia eller Østeuropa. Hvilke land har du vet som har hvite striper? Basically alle europeiske land, ok? Ja, kanskje se på det skiltet. Ok. Malta! Nei, det er ikke Malta. Nei, det er ikke det. Jeg bare prøvde å lese meg frem til, så jeg nesten Malta. Hei, Malta! Men der ser jeg .my. .my. Stor .my? Åh! .my. Åh! Stor hjerne! Ok, og det er... Nå spør du hardt her, altså. Nå skal jeg ikke. Jeg skal ikke ta over her. Det er din runde, Nikolas. Hvor er MI? Nei! Nikolas! Det er strengt forbudt. Det får du ikke lov til å gjøre. Malaysia! Der, ja. Hei! Nikolas, det her går ikke. Vi kan faktisk ikke... Ja, vi kan ikke... Oi! Svampebob! Pastipas! Hurra! Pastipas. Yual bensin pertamini. Folkens, vi vinner denne runden her. Dette er seiersrunden. Se på bilen. Er det noe skilt som står... Der står det Expo Iventa, Madrid de General. Madrid. Nemlig. Du vet hvilket land det er i, eller? Ja, Spania. Stemmer det. Jeg så også på graffitien. Så du på graffitien at det var Spania? Nei, jeg så på graffitien at det var Madrid. Jeg har vært på Mallorca så mange ganger, og da har jeg sett akkurat samme type... Det der er spansk. Ok, her må vi se etter graffiti. Hvor er graffitien? Hvor har dere gjemt den? Colonia el Jaguay, Deptos, Venta... Ja, jeg tror at det er Sør-Amerika. Det tror jeg også. Det er så wide streets, så jeg tipper at det... Ikke sant, gå til kartet. Dette er ikke... Dette er ikke Mexico. Dette kan være... Hvor er det? Oi, nå må vi gjette. Du må gjette. Ok. Jeg tror det er Venezuela eller Colombia. Oi, ok. Det var ingen av dem. Det var Mexico! Nei! Jeg mistenkte det siden folk begynte å ta det så kjapt. Så jeg er sånn... Ja, Mexico. Men... Vi skal vinne. Nå kommer jeg til å gønne på. Mexico? Jeg tror ikke det er Mexico. Se på språket. Jeg tror jeg ser noen flagg der bak.
Thailand, ja. Jeg ser det akkurat nå. Jeg vil gjette at Thailand her. Perfekt. Gå til den boden her, gå til den boden her. Jeg vil se hva er det selger der. Hva er det selger der? Kan vi kjøpe noe kult her? Kjølebag, er det ikke det? Kjølebag? Ja! Ok, nå er vi ute i Ødemarka. In the outback. Oh, yeah. Vanligvis. Ja. Hey, ok, du ser på bilen. Ok. Du ser, hvis du går en frem. Her ser du front på bilen. Jeg tror du har sett videoen. Jeg husker ikke hva de sa på videoen, men jeg bare husker at det var noe spesifikt med det. Jeg tenkte også, Sør-Afrika, Australia, er en good shout. Se på siden da, se på siden hvilket land de har allerede tatt. Så vi vet jo det allerede. Ja. Det er jo ikke... Har jeg blessing til å prøve Botswana? Du kan godt prøve Botswana hvis du vil. Jeg har ikke peiling. Okay. Altså, skjønner du hvor irriterende og plagsomt mye jeg har spilt dette spillet? På skjerm og folkens så står det mange timer Isak har, som cirka på Legoser. Det sier jo litt når det bare odds 2 da, eller deg og en annen som klarte gitt det. Ja, det er også Beatrice. Ok, her må vi være kjapp, Nikolas. Hvis det blir finale mellom oss og Beatrice, så... Det tror jeg. Nå skjer det. Kom an. Her må vi være kjapp. Nå får vi finalerunde der. Jeg kommer til å... Dette er vår time to shine. Jeg tenker Asia. Ja, skal vi lokke etter tenker... Korea? Sør-Korea? Jeg ville gjort akkurat det samme. Nei, ikke Florida! Ikke der, så... jeg ville etter Sør-Korea, og hvis ikke det er, så tror jeg vi kan se om det er Japan. Ah! Men det var Sør-Korea! Let's go! Så da var en victory real, folkens. Winner, chicken dinner, let's go! Vi klarte det, Niklas! Vi er nå offisielt beste GeoGuessr. Shoutout til alle sammen som ser på fra Botswana akkurat nå. Ja, shoutout til alle som er fra disse landene vi har vært innom nå. Hvis du så huset ditt, kommenter i kommentarfeltet. Se der! Hei! Beatrice og Levi. Ja, Beatrice og Levi har ikke sjans. Det synes jeg er ganske stor hjerne der med capsen i hvert fall. Var det like gode GeoGuessr tilbake da også, eller? Det er et bilde av meg som vandrer i ørken i Botswana når jeg var 5 år, så... Du har mye erfaring her, så du vet jo akkurat hvor du skal gjette den. Men folkens, dere må smashe like og kommentere om dere har lyst til å se mer GeoGuessr. Har dere lyst til å se noen andre gjester være med på GeoGuessr, kommenter det. Også abonner på Sodafy. Dere må også huske å sjekke ut en GeoGuessr-video som ligger på hans kanal, se om vi får en chicken dinner der også. Men for denne videoen så sier både jeg og Niklas takk for maten. Takk for maten!